Borger Storile, opprinnelig hedmarking med agronomutdannelse, begynte som selger for Kullberg Maskin allerede i 1942. Denne jobben hadde han i tillegg til å være agronom på Slagsvoll. I 1946 begynte han å reise for Kullberg med hele vestsida av Mjøsa som distrikt. Det var her han la grunnlaget for sin kunnskap om landbruksmaskiner, og som senere skulle bli det vi i dag kjenner som Lena Maskin AS, og som kan skilte med 50 år i landbrukets tjeneste. Vi sitter her med Bjørn Haugen, ansatt i Lena Maskin siden 1975, og daglig leder de siste 5 åra. Og Bjørn, for å ta litt av historien først, hvordan var det for gründeren Borger Storile å begynne å selge landbruksmaskiner i Norge rett etter 2. verdenskrig? Klart, den hadde jo markedet og tida med seg. Det var et stort behov for maskiner og mekanisering, og stort behov for matvareproduksjon. Så det var jo et forholdsvis godt marked. Takknemlig marked. Sammen med sin svoger Olav Overen startet Storile jernvarehandel på Lena i 1953. Salget av jordbruksmaskiner og utstyr kom i tillegg. Maskinsalget vokste stort i slutten av 50-åra og begynnelsen av 60-åra. Kombinasjonen av jernvarehandel og salg av landbruksmaskiner ble rett og slett for plasskrevende. Kan du fortelle oss litt om året 1963, for det var jo nå det hele starta? Ja, altså, som du sier, det ble plasskrevende å drive både med kakebokser og store maskiner. Så de ble enige om å skille lag. Så Borger Storile kjøpte gamle Lena Hotell i 1963, og etablerte da Lena Maskin i de lokala. Han dro ut til en kjent gårdbruker på Toten som heter Johannes Øverseth, og spurte om han kunne bli med og starte landbruksmaskinforretning. Og Johannes svarte ja, momentant, og begynte dagen etter. Kort og konsist. Dere har jo bygd og utviklet dette selskapet nå i 50 år. Og hvor store er dere egentlig da? Vi er jo ikke store i nasjonal målestokk. Altså, det er klart vi har noen kjeder som er større enn oss, men lokalt så er vi forholdsvis store. Men vi selger jo både lokalt og over hele Norge. Hvor mange avdelinger er det? Vi er 5 avdelinger på Østlandet, og så er vi 1 i Trøndelag med Trøndelag Traktor. Så det er 6 plasser. Rekruttering må jo til for å føre norsk landbruk videre. Og ligger alt til rette for det? Har vi god nok rekruttering? Det er en utfordring å finne ungdom som er interessert i å fortsette foreldres livsverk når det gjelder å være bonde i dag. Men de som er interessert, de satser og utvikler til forholdsvis store bedrifter. Det er det. Så det er muligheter for den som har lyst og interesse. Feiringen av Lena Maskins 50-årsjubileum går videre, og det er mye rart å se på for liten og for stor. Hva er det der? Det er rundballpakker. Det ligner på dopapir. Man kan ikke pakke inn gress i dopapir. Fordi det er ikke do der. Nei, det er ikke det. Var det gøy å kjøre denne? Ja. Gikk det fort? Ja. Litt skummelt? Nei. Ikke? Kjørte den pappa pent? Ja. Ja. Og er det 2 seter i den? Da får du reise hjem og kjøpe en gravemaskin, da. Eller ja. Pappa, kanskje? Ekte? En stor? En ekte? Ja. Det blir tøft. Er du snill gutt lenge nok, så kan det hende du får det, vet du. Hvordan rekrutterer dere folk i landbruket? Vi er veldig opptatt av å rekruttere folk gjennom, eller medarbeidere gjennom lærlingeordning. Det er veldig mange flinke, interesserte ungdommer som er interessert i å skru traktor. Og da er de interessert i det, og ikke bil. Det er forskjellig teknikk. Og det er litt mer allsidighet å bli ansatt på en landbruksverksted, for det er ikke bare å bytte komponenter, slik som på en bil. Og de flinkeste de får vi inn i ung alder, og de blir gjerne tilbudt jobb hos oss etter lærlingetid. Og Bjørn, hvis vi tar oss en titt rundt her nå, så skjønner vi at en traktor er ikke bare en traktor lenger.
Vi har vært vitne til en enorm utvikling. Ja, den jo enorm. Det klart dagens traktorer, moderne traktorer i dag, jo avanserte maskiner. Den brukes mange timer i året. Mens vi gamle der brukte kanskje traktoren 200-300 timer i året, så går den nå kanskje 2000 timer i året. Det avanserte maskiner som mye data, elektronikk. Så det krever mye kompetanse, både av de som skal serve dem og de som bruker dem. Det slik at vi får færre og større maskiner og færre og større gårder? Blir småbonden helt borte? Bruksutviklingen jo absolutt i den retning at det forsvinner mange bruk hvert eneste år. Og det blir noen færre, men større. Så stort sett så jo produksjon og arealet noenlunde opprettholdt. Når vi ser på størrelsen på disse nye maskinerne, så skjønner vel de fleste at dette snakk om store investeringer, men også store driftskostnader. Og vi snakket blant annet litt om dieselforbruk og sånt nå. Har dette blitt bedre? Absolutt. Vi har jo leverandører i dag som forsker mye på dette, hvordan fremtidens maskin kommer til å se ut designmessig. Kommer de til å være bemannende, ubemannende? Hva slags energi kommer vi til å bruke? Kommer det til å være en form for gjenvinning? Veldig viktig i dag med dieseløkonomiske motorer, lave utslipp. For det mye penger å hente på bondlinja ved å kunne finne rette maskinen til enhver bonde. Landbruksøkonomi har jo alltid vært et hett tema, og den norske bonden må jo tjene penger for at dere skal kunne selge varene deres. Og hvis vi nå setter 50 år litt i perspektiv, greier du å skissere et greit bilde av utviklingen da? Har det vært mye oppturer og nedturer? Det har vært store variasjoner. Jeg har jo vært med siden 75, som sagt. Så jeg har vært med opptrappingsplan, der vi hadde en periode vi var oppe i 8500 nye traktorer i året i det norske markedet. I dag ligger vi på 2500-3000 traktorer. Men den gangen så var det jo slik at mange yrkesgrupper kjøpte traktorer og benyttet dem på det vi vil kalle hobbybruk. I dag den kundegruppen mer eller mindre borte. Så i dag det de profesjonelle som investerer, og de kjøper færre, men større, dyrere, mer avansert utstyr. For å kunne feire 50 år som maskinleverandør til landbruket, så må man jo ha gjort en god del ting riktig. For dere jo her, og Bjørn, hva nøkkelen? Finnes det et enkelt svar? Nærheten til markedet, vil jeg si, viktig. Vi vi er fra bygda, alle mann. Vi er ikke rene kontorister noen. Alle vet egentlig hva vi jobber med. Det jo å tilfredsstille kunder. Det jo å dekke kundens behov. Så jeg vil si at nøkkel er stabilitet når det gjelder leverandører. Vi har hatt samme bank, samme forsikringsselskap helt siden starten. Vi har veldig god stabilitet blant ansatte. Mange har jobbet hos oss i 20, 25, 30 år. Så det mange kvaliteter. Og det at vi et lite familieselskap gjør at vi har muligheten for raske beslutninger. Og det viktig. Ja. Setter bonden pris på å ha en plass å gå til? Samme folk å forholde seg til år etter år? Er det viktig? Veldig stor stabilitet i landbruksbransjen i forhold til gjenkjøp. Enten det gjelder traktor eller gjelder redskap. Han forholder seg gjerne til selger, til verksted, til avdeling, dellager. Det veldig viktig. Det tid for demonstrasjoner på de nyeste maskinene med tilhørende utstyr. Tell me why do you love to make me cry? Is there a reason why you treat me so unkind? Call me crazy, 'cause I'm still in love with you. Tell me why is your
kan du fortelle oss litt om arrangementet her I dag, Bjørn? For alle som her får jo alt dere viser frem ganske tett innpå seg I veldig reelle omgivelser, kan vi jo si. Det ligger mye jobb bak forberedelser til et slikt arrangement. Det gjør det. Vi har noen ildsjeler som har drivet dag og natt for å få til dette. Så det klart, vi jo veldig glad for å kunne arrangere en slik utstilling hos Tommy Holmvik, som har stilt gården til disposisjon. Det helt utrolig at du kan arrangere det på et slikt sted, der du ser alt fra graset blir høstet, til det blir lagt I silo, til det blir fôret, til det blir mjølka. Og spesielt hyggelig det at det I Furnes. Dette det stedet der Borger Storhilde, som grunnleggeren av Lenemaskin, ble født og oppvokst. Så han vokste opp rett oppe I høgget her. Så spesielt hyggelig at vi har det her I Furnes. Hva gjør Bjørn Haugen om 10 år? Det har jeg ikke tenkt på selv. Det må kanskje bety at du har det veldig bra der du Ja. Jeg har ingen planer om å forlate bransjen. Dette den eneste aktive yrkeskarrieren jeg har hatt I landbruksmaskinbransjen. Og den har jeg trivst godt med. Absolutt. Hva kan vi si om fremtiden? Har du gjort opp noen tanker rundt det? Det viktig å produsere norsk mat, god kvalitet. Det et økende behov for god kvalitet og nisjeproduksjon. I tillegg så tror jeg for firmas egen del så tror vi har en god fremtid. Vi har en organisasjon full av engasjerte, flinke folk som står på hardt, som veldig mange gjør I familiebedrifter. Og opptatt av arbeidsplassen sin og stolt av arbeidsplassen sin, så jeg ser lys på fremtiden for Lenemaskin. Vi sier takk til Bjørn Haugen, daglig leder I Lenemaskin AS, og gratulerer så mye med 50-årsjubileumet. Og vi ønsker Lenemaskin lykke til videre. Takk. Takk for det. We'll be right back.